Greit innlegg, men Marius Ulla har full kontroll og setter i gang Stabæk på kontra igjen. En ny kvist alene gjennom. Når han den? Og det er bra prestasjon av Nykvist der. Bra igangsatt av keeper Marius Ulla, og så er det en lang passning opp, og Nykvist er på løp. Spørsmålet er hvilket lag det blir for. Så her kommer presset Stabæk på. Nykvist igjen. Bra forsvarsspill av Jonsplass, og det er nære på redning på strek der. Stabæk trykker på, så Fide. Her må du vise. Nære på redusering her nå for gjestene. Stabæk som gjorde at Stabæk berget plassen, og Bodø Glimt til slutt rykket ned. Keeper er tøft ute og får i hand på ballen. Det var det første. Det er fint frispark og fin redning. Stabæk, de nærmer seg. Ja. De store sjansene nå i siste minuttene. Trykker på. Glimt får ikke ballen ut av egen boks. Og der kommer skåringa. Hvem var det? Det må du se i reprise. Kan være nummer 10 som er bort på Kristoffer Harrison Larsen. Litt usikker på hva som skjedde der, men ja. Det var en kollisjon. Ballen i spill igjen. Ja, en liten offside der. Magnus Mikkelsen som er i ferd med å sklir igjennom. Og, men jeg er ikke sikker. Og her er det Karlsson som blir brutt. Arnstad er der, er han ikke det? Flott prestasjon. Gode forsøk. Vi prøver oss, det er en fin uttale. Ja da. Det kan være helt feil, men det hørtes litt ok ut. Her når du den så akkurat ikke. Emil V. Det var Emil V som var på tur. Ja, får vi se, det blir en ny spenning hvis de klarer det. Inn fra Christian Berg. Bra bevegelse, men kommer ikke høyt nok over ballen der, og da er det 5 meter fra Elias Martinsen i Glimt-buret. Det var vel Harrison Larsen som prøvde seg igjen? Ja! Farlig frem på flere anledninger. Er det Imøy i duell med tekniske Arnstad? Aiden Hussein. Ja, Stabæk-spilleren trykker på. Kristiansen med legget. Og Jonsplass soper unna. Arnstad trykker igjennom til. Det er nære på at Nykvist kommer helt fri. Pene tendenser av Stabæk igjen. Bryter foran Melkersen. Glimt kommer ikke i gang. Stabæk trykker på. Christian Berg fører opp. Bra teknikk, bra fart, bra driv. Nesten han trer igjennom Nykvist. Glimt styrte showet de første 20. Etterpå det har det vært Stabæk, Jørgen Thue. Det er god klarering der. Rett til Karlsen. Vi ser om han klarer å sette fart. Bra jobb av Mattis Haugen. Arnstad, Berg. Nydelig til målskårer Harrison. Inn foran mål Nykvist. Oi, oi, oi. Der heller du utenfor den kart. Du er sterk. Duell med Haugen. Tar med seg Karlsen. Bra jobba Kristoffer, målskårer Harrison Larsen. Se fysikk på Harrison Larsen også. Arnstad legger ned på brøstet, veldig bra. Tunnel der, så blir du trødd ned av Eskil Imøy. Ingenting å klage på. Jeg synes jeg har lyst til å se den tunnelen der. Ja, det må vi gjøre. Oi, oi, oi. Den er for lang. Så Arnstad som har teknikk og overblikk. Til Harrison Larsen sklir igjennom. Offside.
Pene tendenser igjen av Stabæk. De bølger på, bølger på. Så har Stabæk suttet inn. De har suttet inn. Semal Devecchi. Bra slott. Da er det. Vegard Frisli er på den, men han får ikke styrt den nok. Nei. Til at det blir noe farlig ut av det. Pene prestasjoner. Karlsen er litt, følger ikke helt med der, og Stabæk overtar. Spørs om han ikke blir taklet når han skyter der. Ja, vi får se. Det er vår venn Harrison Lassen, målskåreren. Berg med frisparket. Godt slått. Frem til nå, men foreløpig går det bra. Kommer Arnstad. Tar med seg Berg. Ja. Skal han få... Der får han frisparket. Ja. Veldig farlig posisjon. Ja da. Ser Arnstad og Berg. Det er to gode fotballspillere som teknikk og bra blikk fremover. Artig å se på. Tverliggeren. Det er nært. Det er nært. Christian Berg. Stabæk trykker etter. Det kommer... Og der kommer skåringa. Det er midtstopper Adrian Kildal som nå er inne på høyrebacken, som blir spilt fri, kommer helt alene, drar til og... ser på kampen, nei. Kommer Kildal igjen. Helt alene på høyre. Slår inn. Nære på. Det er vel Emil V som kommer inn fra venstre. Veldig bra bevegelse der av venstreving Emil V. Nå.